Hei, da vil jeg få ønske velkommen til det her webinaret som skal ta for seg den nye krisepakken med tilskuddsordninger som regjeringen har lagt til rette for. Mitt navn er Morten Solheim, og jeg jobber ved Handelshøyskolen og sitter daglig ved Campus Trondheim. Og med oss på det her webinaret så har vi fått med oss Siv Merete Melbo, som er nærings- og kompetanserådgiver i Trøndelag fylkeskommune. Hun skal fortelle litt om hva som ligger i denne ordningen, og hvordan de håndterer den. Og jeg tror vi kan egentlig bare sette over til deg, Siv Merete, så kan du fortelle oss litt hvordan dere løser det her. Ja, takk for det. Dette er en kjempespennende ordning som vi har fått virkelig dreisen på det siste året i de ulike fylkene. Jeg bedt om å si kort hva BIO er og hvem som kan søke på det her kompetansetiltaket. Nå skal jeg vise en kort presentasjon. Ja, og de fagområdene her er det som bedriftene i Trøndelag har hatt et sterkest ønske om å få kompetanseheving på når den ordningen ble rullet ut i fjor. Skal vi se, jeg er nødt til å gjøre sånn faktisk. Bedriftene er opptatt av læring og kunnskapsheving. Det finnes en rekke virkemidler. Her var en ordning som heter bedriftsintern opplæring, som noen av dere kjenner godt til, men som var veldig tydelig. Den skulle være lettbeint og ut til bedrifter i full fart. Og det har vi prøvd å gjort i de fleste fylkene. Men hva er nå BIO? Bedriftsintern opplæring er jo som navnet sier. Det skal gå til kompetanseheving av ansatte, sånn at bedrifter skal klare nødvendig omstilling, enten i form av endringer i bedriftens produksjon, eller i form av etablering av nye markeder. Formålet med ordningen er foruten det her, at tilskuddet skal bidra til å motvirke utstøting av arbeidslivet ved å styrke kompetansen til ansatte i bedriftene som har omstillingsbehov, og som på bakgrunn av det må foreta vesentlige endringer av bedriftens produksjon eller etablere seg på nye markeder. Eksempel var jo veldig tydelig her under når koronaen kom til Norge, så var det veldig stort behov for å finne andre måter å selge sine produkter på, eksempelvis. Ja. Ordningen ble jo som sagt brennheit rundt den 13. mars i alle fylkene, sånn at det ble rullet ut, og vi i Trøndelag i hvert fall behandlet jo 15-20 søknader hver uke fra bedrifter i Trøndelag som har behov for kompetansetiltak og få sett i gang nå når ikke marked og ikke det var salg, altså produktene gikk ikke ut sånn som var forventet. I de ulike fylkene så er det litt ulik innretning på ordningen BIO. Det er ingen overbygning, det er ingen forskrift som legger at det skal være likt i alle fylker. Det er veldig viktig å ha med seg. Men det er veldig tydelig at dette her er bedriftsetterspørsel. Det er bedriftene som skal etterspørre kompetanse, se behovet sitt. Og det er bedriftene som styrer denne ordningen. Det er ikke tilbydere som skal kom til bedriftene og si at nå trenger du den og den kunnskapen. Her er bedriftene selv som må være veldig tydelige på hva de etterspør. I Viken er jo et fylke som har gått ut med veldig mye penger også. Og der er det et godt eksempel da, på de har støttet industridesignselskap. I Møre og Romsdal så gir det virkelig en del på leverandørindustri og industriverft. Og i Trøndelag så er det spesielt de minste bedriftene som har fått dratt nytte til dette her. Veldig mye opplevelsesnæringer, bedrifter i reiseliv, service, servering og lokalmat som har fått støtte. Ja, som jeg sa, det er ulik innretning. Det er litt vanskelig også å ta en sånn oversikt over sånn og sånn gjør det i alle fylkene, så derfor er vi veldig tydelige på å gå til fylkets hjemmeside. Der er det bare å søke på BIO og fylkets navn. Eller det går an å gå på Google og søke på det. Men målsettinger er i all hovedsak lik til alle fylkene.
Og like så det bedriftene selv som er nevnt. Det skal være bedriftsetterspurt ordning. Ulikt fra fylke til fylke om det er ulike bransjer som er prioritert. Det er litt med hvor mye penger som er satt av til ordningen. Og likens næringsstrukturen i de ulike fylkene er jo ulik, helt naturligvis. Og opplæringen bør inneholde, den trenger ikke det, men den bør inneholde teori, men kan kombineres med praktisk trening. Og det er gitt støtte i enkelte fylker og på hospitering, få inn ypperste kompetanse inn til bedriftene for å lære opp. Og det ser vi effekten av er veldig god. Det blir veldig praktisk og veldig relevant, og det er resultatene kommer fort. Og det er gitt tilskudd til opplæring som kommer i tillegg til bedriftets ordinære opplæring. Altså. Og det er viktig. Det er noen som søker på opplæringer som gir allerede bindingstid til opplæring, for eksempel, eller opplæring som er obligatorisk for ansatte skal oppfylle faste nasjonale krav, eksempelvis sertifikat på lastebil, for eksempel, det er noe som vi ikke har gitt støtte. Det tror jeg ikke andre fylker har gitt heller. Og så må det gå til opplæring av egne ansatte. Det er vi tydelige på. Og det her er jo spennende når det ruller ut. Det er jo en ordning som ligger i NAV. Rogaland, Møre Romsdal og så videre. Det er flere fylker som har hatt veldig god nytte til bio i NAV. Det er veldig mye bedrifter som har benyttet seg til bedriftsintern opplæring, og det er kjempebra. Og så er det noen fylker som det ikke har, for eksempel i Trøndelag i 2019, da, ikke fjoråret før, så var ikke utbetalt en eneste krone til en eneste bedrift for bedriftsintern opplæring. Så det er en restart med nye muligheter, og det ser vi effekten av. Ja, det er litt ulike årsaker til det da. Men vi ser veldig tydelig at bedriftene er opptatt av kompetanseheving. De ønsker det, og i hvert fall når det ble lagt litt ekstra midler i potten, og det ble ledig tid for mange bedrifter til å ta kompetansetiltak. Og det ble veldig massiv oppfordret til å ta i bruk virkemidlene som finnes. Her har vi eksempler på noen som smiler veldig bredt, og det gjør de ikke utifra at vi sagt de skal smile, men de er veldig fornøyde. Det er Fæby på Verdalen og Liverten oppe i Lierne. Det er eksempler på bedrifter som har fått støtte, sånn at de har vært fri og hatt folk helt ut i vært permittert uten at de kunne gjort noen ting. De har vært med å bidra, utviklet nye matretter, utviklet nye måter å selge produktene sine på, og så videre. Og i Trøndelag da, så er det konkret 130 søknader som altså bedrifter som har fått støtte, men vi ser at det er mange bedrifter har gått i lag om felles tiltak, så det er mellom 200-300 bedrifter i seg selv som har fått kompetansetilførsel til sine ansatte. Og det er jo en stor egenandel også på denne ordningen, sånn at bedriftene har virkelig gått inn. Og de som har hjulpet dem, og her har vi ikke fått det, hvis ikke, det har vært for et fantastisk dugnadsapparat. Vi kalte det dugnadsapparat, for det var alle sto på altså, for å få hele bedriftene til å søke og informere om ordninger og mulighetene, og det var ikke minst næringshagene, kommunale næringsapparatet, næringsforeningene og næringsforumene rundt omkring. Det har vært strålende. Som sagt, det er ulik innretning på ordninger i ulike fylker som er nevnt årsakene til. Eksempelvis i Trøndelag og de flere fylker så har de differensiering i total toppsats altså på mulig støtte, sånn som vi gir støtte til små bedrifter inntil 50 ansatte på inntil 300 000 og de som er større inntil 600 000. Og så vet jeg at noen andre fylker har noen andre prosenter og så andre søknadssum. Som er greit, og det finner dere på nettsidene. De er opptatt av det, å ha det tilgjengelig. Og så har vi jo også differensiert litt på personalkostnader for deltakerne. De kan få inntil 60% av personalkostnadene til de minste bedriftene, ellers så støtter vi kostnader til kjøp og tjeneste fra ekstern kompetansetilbydere eller kursavgifter til de største bedriftene. Og så er vi opptatt av, og det er de fleste fylkene å ha med seg, vi vurderer jo bedriftens omstillingsbehov og planene som bedriftene har. Og opplæringstiltakets betydning
for videre utvikling, og da det jo ofte at det kan komme ut I utviklingstiltak som det kompetansetiltak, men det også litt utvikling I det da. Og det her har vi veldig god dialog med Innovasjon Norge og andre tilbydere til andre virkemidler, og det har hjulpet veldig, og vi har stort sett prøvd å ha dialog med alle søkere hvis det viser seg at de litt utenfor ordningen, så vi klarer å finne andre. Og så vi jo opptatt av overlevelse og gjennomføringsevnen til bedriftene. Så før jeg går for landing, så ja, her ser dere jo nettsida med retningslinjene som andre fylkene har. Og I Trøndelag, vi har jo laget det ved å vise dere tildelinger kontinuerlig. Vi legger ut ukentlig hvem som får støtte, ikke summene nødvendigvis, men hvem som får støtte, sånn at det skal være lett å se hvem som har fått støtte, og like som det pirrer litt, og folk altså bedrifter flinke til å dele, for dette ny kunnskap til veldig mange. Ja, det mye informasjon her, men her bedriftene også, det kan være små, det store bedrifter. Noen veldig tydelige på at takket være denne ordningen, som de ble kjent med og fikk hjelp, veldig god hjelp. Veldig mange har fått veldig god hjelp til næringshagene sine eller næringsaktørene I kommunen, og har bidratt til at søknadene har vært kjempespennende. Altså. Vi imponert over alt, både kreativitet og mulighetsrommet som bedriftene har vist. Ja. Da tror jeg begynner å gå for landingen. Det var det jeg tenkte å si. Da har jeg visst litt til hva Trøndelag spesifikt, men også litt at det en bredde I ordninger rundt omkring I fylkene, I ulike innretninger, men samtidig så det samme vi ønsker å øke overlevelse, konkurranseevnen og utviklingskraften I de ulike bedriftene våre I alle fylker. Takk. Takk, Simen. Veldig bra. Du har vist til noen gode eksempler på virksomheter I Trøndelag som har fått støtteordning, og det ser ut at den ordningen her treffer godt over hele landet. Og den siste krisepakken så har jo myndighetene satt av over 200 millioner til nettopp dette tiltaket. Vi skal få stille deg noen spørsmål, og så nevnte jo også næringshagene her, og vi har jo med oss lederen for næringshagene I Norge, Stig Hansen. Og vi skal også få lov å stille deg noen spørsmål basert på nettopp det her. Vi kan jo starte med deg, Siv. Altså, nå det mange virksomheter som kan være aktuelle for å søke om tilskudd, men som kanskje ikke har erfaring med å søke. Hva tenker du viktig for dem når de skal søke? Gjør det enkelt. Finn ut først. Først av alt, finn ut hva det hvilken kompetanse det mangel I bedriften sin, og det ikke sikkert det så lett å bare ta det første og beste, men ta en drøfting, gå til næringshagen eller næringsapparatet som finnes I kommunen din. Ta og spør om det mulig å få diskutert litt hva kompetansebehov, og likens hva mulighetsrommet vårt til å få styrka kompetansen til ansatte. Og ofte så ser de jo det at det jo snart generasjonsskifte på enkelte fagområder, det noe vi mangler og så videre. Så vi erfaringen vår, det at når de begynner med her drøftinger og tankevirksomheten I bedriftene, så ser de stadig nye ting. Så vi har søkere som ferdige med tiltak og begynt på tiltak nummer to. Og de kommer til å rulle videre, og det vi kjempeglade for. Ja, bra. Hva ser dere I en søknad? Altså, hva gjør den bra og relevant? Det spesielle ting dere ser etter? Eller? Ja, vi blir jo veldig glad når det konsist og klare søknader, hvor de veldig tydelige på hva kompetansebehovet. De klarer å overbevise oss om at de virkelig vil noe med dette her. Det ikke bare for å ha noen sysselsatt liksom, og redde dem over en kneik, men litt mer enn det. Og det klarer vi stort sett med dialog med brukerne, søker da, om hva det for noe. Og så krever jo vi en opplæringsplan og en avtale med kompetansetilbyder, sånn at vi får en viss indikasjon. Og noen ganger så ser vi at her var altså, åpenbart, nå har de bommet litt, og
eller at vi tror de har bommet, sånn at vi i hvert fall vil ha en dialog med dem også, om er det andre tiltak, eller, altså vi ønsker å hjelpe bedriftene. Mm. Men dere er, det er stort sett tipptopp det som kommer fra næringshaga hjelp også, så det virker veldig, veldig bra. Ja. Og så er det, jo, det er jo noen som ikke får støtte. Man må jo skille litt her. Hva skyldes det? Kan man skille det fra dem som på en måte ikke når helt opp da? Ja, vi, altså, her skulle være en lettbeint ordning, sånn at det skal ikke være for avansert å søke. Det skal være mulig å søke og få ut, altså, få tilsagn i løpet av 14 dager. Det vi har hatt som mål her i Trøndelag i hvert fall. Det er jo åpenbart noen som søker, altså vi har jo hatt søkere som er tilbydere til kompetanse, og det er helt virkelig rett, altså det var etterspørsel av kompetanse som var greiene her, og så er det jo en del andre kompensasjonsordninger som finnes til enkelte bedriftssegment, sånn at vi er veldig tydelige vi i Trøndelag på at vi har følt satsingene og prioriterte næringsområdene, altså altså bedrifter innenfor satsingsområder som vi har prioritert tidligere i Trøndelag, og det er mange andre fylker som har noen sånne kriterier. Og så er det jo likens hvis du søker om, sånn som jeg nevnt, sertifikat for lastebil, selv om det er viktig at du skal begynne å kjøre ut maten din nå, og ikke server bare på restauranten, for der er det jo ikke noen folk lenger, så har vi ikke det sånn ordinær kompetansetiltak, det får de klar selv. Mm, ja. Ja. Så vi altså, i Trøndelag, det er jo langt over 200 søknader vi har fått inn oss, det sier jo seg at vi har jo en stor avslagsprosent, men vi snakker med søkerne stort sett, gir dem tilbakemeldinger på hva er årsaken til at de får avslag, og likens hva er det dere kan ha gått inn på for eventuelt å komme med i ordningen, eller hvem er det dere kan henvende dere til hvis dere trenger mer støtte. Ja. Og så lærte vi jo i sted at det er ulike innretninger i de ulike regionene, og at det er prioriteringskriterier, derfor vil variere mellom fylkeskommunene. Finnes det noen felles retningslinjer om hvordan bedriftene kan bruke de tildelte midlene, eller ikke bruke dem, eller hvem som skal delta i opplæringen, eller er det fylkesvise føringer på det her? Det er fylkesvise føringer på hvordan midlene vi har jo tildelingsbrev. Vi bruker mye det samme som vi bruker til regionale utviklingsmidler. Sånn at vi har jo lang erfaring med tildeling til midler, men her er jo mer direkte til bedrifter. Så det har vi hatt god dialog med Innovasjon Norge, og vi har jo hatt det godt, og det har vi fortsatt i fleste fylkene, veldig god samhandling med NHO og LO. Sånn at Vi prøver hele tiden, hele skal være at det er bedriftens gunst. Vi prøver, men det er jo klart det er noen retningslinjer som legges, og det er noen føringer. Men vi får, det skal være lettbeint, og vi forsøker det etter beste evne også. Så har vi med oss næringspartnerskap i de fleste fylkene på det, så der har vi med næringshagene, vi har med regionråd, vi har med LO og NHO som vaktbikkja, og altså, så har ikke det fungert greit nok, så har vi fått hørt det og måtte ha korrigert fort. Ja, og det passer jo da fint å ta inn deg, Stig Hansen. Du er jo leder for næringshagene i Norge, og næringshagene er jo en del av det næringsrettede virkemiddelapparatet. Men hvem og hva er næringshage? Kan du si litt om det? Ja, det kan jeg jo selvfølgelig si. God dag forresten til alle som nå er der ute og hører på. Det er ganske mange. Næringshagene er jo faktisk en del av virkemiddelapparatet på lik linje med Innovasjon Norge og Forskningsrådet. Men vi er jo den delen av virkemiddelapparatet som sitter tettest på bedriftene. Altså som sitter ute i distriktet. Det er et distriktspolitisk virkemiddel. Så vi sitter veldig tett på de her bedriftene og skal i hvert fall ha god føling med pulsen. Hva skjer ute der i distriktet hvor du er, og hva skjer i blant næringsaktører. Sånn at vi er der for å hjelpe bedriftene til vekst og utvikling. Mm. Og så er det sånn at vi er jo, det er jo, næringshagene er jo private selskap. De private aktørene skal ha majoriteten. Og sånn at det her er jo et samarbeid mellom privat og offentlig. Og vi
næringshagene har da ansvaret for det som heter næringshageprogrammet. Det betyr at vi kan tilby tjenestene våre rimeligere. Og det er jo det som er inngangsporten til en næringshage. Har du utfordring i forhold til det å vekse, har du prosjekt du skal finansiere, hva det måtte være, så tar du kontakt med din nærmeste næringshage. Og det gjelder jo også da i forhold til det her med bedriftsintern opplæring og de midlene her. Og når Siv Merete understreker det her med at det er litt sånn forskjellig fra fylke til fylke, så var jeg i kontakt med Troms Finnmark i går, og de er klare med sine retningslinjer i mars, forhåpentligvis. Så det er tydelig at det er litt ulikt hos de forskjellige fylkene. Men vi som næringshage så har vi også egne verktøy som gjør at vi sammen med bedriften går igjennom bedriften og ser hvor er det du har ditt utviklingspotensiale. Sånn at vi gjør en screening sammen med bedriften for å finne hvilke behov det du har. Og er det opplæringsbehov her, så vil det komme tydelig frem. Egen erfaring tilsier jo at det er bedrifter som ønsker seg inn på nye marked, men som mangler kompetanse i enten å etablere et nytt produkt eller kunnskap om markedet, og som har sett på det her som en, de her midlene som en mulighet. Mm. Ja, og det er jo som Siv Merete sa her, så er det jo fylkesvis innretninger på biomidlene, og de setter på en måte krav og retningslinjer. Og dermed ingen standard søkeprosess, sånn sett. Det er vel kanskje en felles inngang, men så det du sier her, det er at næringshagene kan altså hjelpe virksomheten med søkeprosessen og være en støtte i den biten der. Ja, vi har lang erfaring med å samhandle med nå selvfølgelig fylkeskommunen, som er blitt en, og som i utgangspunktet har oppdragsgiveransvaret for næringshagene. Så vi er en del av deres system også. Men vi har lang erfaring med både Innovasjon Norge og Forskningsrådet, sånn at de her søknadene finner ut hva er det som gjelder for din bedrift. Hvordan kan du legge opp den her opplæringsplanen, og hvordan kan vi bidra til å hjelpe deg å søke. Det skal gå helt greit hvis du tar kontakt med den nærmeste næringshagen, og så må man lage en formell avtale med den her næringshagen, det vi kaller for en målbedriftsavtale. Men det er ikke større saken, så jeg tror at næringshagen kan være veldig behjelpelig når det gjelder biomidler. Ja, for det er det neste, hvem som kan få hjelp, og du sier jo det her at dere er egentlig åpent for alle bedrifter som tilhører den aktuelle næringshagen de har i sitt område. Det er egentlig bare å ta kontakt og be om et møte for å kartlegge litt og se hva man kan gjøre sammen. Ja, det er jo selvfølgelig når du får en ny bedrift inn døra, så må du gjøre litt sånn kartlegging og litt, du må ha litt samtaler og finne ut hvor er det denne bedriften, hvilken vei er det bedriften ønsker å gå. Og det kan være, som jeg sa i sted, at de er i en omstilling hvor de ser på helt nye marked. Og trenger nye produkt, og hvordan skaffer man seg den kunnskapen. Så gjennom en sånn kartleggings- en utviklingssamtale, så vil man være kommet langt på vei, og kunne gjøre det som er nødvendig for at denne bedriften skal komme i posisjon til biomidler. Mm. Vi bidrar jo, biomidlene er en del, vi er jo også ansvarlige for det som heter næringshageprogrammet. Men vi er også, næringshagene er også et velutviklet infrastruktur eller nettverk mot både Norsk Katapult og andre satsinger. Sånn at det er jo en dør inn til ganske mye når du besøker næringshagen. Det er veldig bra, Stig. Jeg kjenner dere jo bedre og bedre, og BI har jo et godt samarbeid med næringshagene. Og det er jo ingen tvil om at det som du sier, dere sitter egentlig med utrolig stor kompetanse og et veldig fint nettverk rundt i hele Norge og opp mot de forskjellige aktørene. Sånn at
Jeg vil i hvert fall oppfordre dem som ønsker å få tilgang til midler og få hjelp og støtte, ta kontakt med næringshaget og fylkeskommunene. Jeg vet ikke, Simrette, om du ønsker å tilføye noe der? Ja, vet du, vi oppfordrer jo alle til å ta kontakt. Ja, gjerne med næringshagene, men de, og kommunene sitt næringsapparat også er kapabel til å kunne svare ut mye til dette her. Og det er kjempebra, og det er viktige verktøy for bedriftene. Og det er jo sånn at det er helt riktig det som en Stig påpekt. Noen fylker har kommet litt lenger. Vi hadde retningslinjene klar første i år, fordi at bedriftene var så på, de ville begynne å søke med en gang i januar. Noen fylker har ventet litt ut fra å se hvor mye midler som ligger i potten. Vi er inne ut, vi har ikke vedtatt at det er politisk, men vi er sikre på at vi er sikre på at politikerne sier ja, i hvert fall, og at det vil være midler videre. Og nå er det jo nye pakker som holder på å komme, men vi vet ikke summen ennå, så vi blir bare litt proaktive der. Men noen fylker venter jo litt, og det er helt klart, det er noen fylker som har søknadsfrister, og det kan være gode grunner til det, sånn at sånt må man sjekke etter, i hvert fall. Så det er ikke gitt at han får svar etter 14 dager overalt. Nei. Bra. Som vi også har vært litt inne på, så en ting er jo å forstå hva de midlene kan bidra med i bedriften, og det andre er søkeprosessen og den delen. Og så er jo det siste er jo at du skal jo ha en utdanningsinstitusjon eller en kompetanseleverandør som kan levere noe som passer bedriften der den er. Og i den sammenhengen så har jeg lyst til å bare vise litt kort hva BI kan bidra med i den prosessen her. Spørsmålet var jo hva BI kan bidra med i den når det gjelder kompetanseheving og den delen her. Og en av grunnene til at vi sikkert fikk en avtale med næringshagene i Norge, det var blant annet det at vi har et veldig bredt spekter av kurs og kompetansemuligheter. Vi har totalt over 150 kurs. Vi har det fordelt innen 8 forskjellige fagområder. Og det er alltid fra helt korte kurs, nettkurs, til en full grad. Jeg skal vise dere litt eksempler på det etter hvert her. Men det som er unikt, og som vi tror er viktig for næringslivet, det er fleksibilitet. Det er et stikkord som vi får igjen og igjen. Og vi er jo representert på 4 forskjellige campus i Norge, men vi er også tilgjengelig på nett. Du kan ta kursene i det tempo du ønsker i forhold til de fristene som gjelder på kursene. Vi kjører også det som kalles for blended learning. Det er jo digitalt, fysisk eller en kombinasjon av det. Og det ser vi fungerer veldig fint for bedriftene. Man får spilt litt på nettverket med å treffe andre bedrifter, og man får på en måte bli inspirert av den delen der. Du kan i tillegg ta med deg tidligere utdanning hvis du ønsker å skal bygge en grad ut av det her. Du kan kombinere fag og den utdanningen du har, det er ingen hindring. Og vi ser jo det som veldig viktig med tanke på at markedet eller miljøet er i stor endring. Altså folk har kanskje en kompetanse, og nå ser vi at den digitale kompetansen er et enormt behov for. Og da har vi lagt til rette for at man kan fylle på og tilpasse det utifra det man står med selv. Og så kanskje det viktigste er at vi følger jo ikke samordnet opptak, sånn at vi kan være med på hele prosessen når midlene kommer og når ting er tilgjengelig og klart. Og jeg skal si litt bare kort om det som virkelig har slått an nå i koronatid for BI, og det er det som vi kaller for korte nettkurs. Det er kurs som ikke krever noe forkunnskap. De er kort, og de er digital. Det betyr at du kan ta dem uansett hvor du sitter i Norge, så kan du ta og delta på de her kursene. Det er 3 kurs i hver serie, men du kan velge å ta bare 1 modul i den serien hvis du ønsker. Og det er jo, sånn som vi tenker, rett og slett et kinderegg i forhold til de mulighetene. Og de kursene, det er jo blant annet prosjektledelse. Og her ser dere et eksempel på 3 moduler i prosjektledelse da, som man kan ta. Og du må ikke ta 1, 2 eller 3, du kan velge nummer 3, og så kan du ta for eksempel nummer 2 i en annen serie, sånn at du kan sette ihop akkurat det som du måtte ønske.
Og vi skal ikke gå i detalje på det her, men jeg skal bare vise mengden. Og det som fint her, det jo at når man setter seg ned med næringshagene eller fylkene og finner ut hva man har behov for, så kan man sammen finne ut at ok, følgende kurs og følgende kompetanse må vi trekke inn i vår bedrift. Så vi tror at det kan være en bra greie for de forskjellige selskapene. Jeg vet ikke om at det kommer inn noen spørsmål. Skal vi se. Hei, kan vi være leverandør av kompetansehevingskurs for våre egne ansatte? Jeg vet ikke, sier Merete, kan det være sånn at bedriften, hvis jeg tolker det her rett, egentlig står for egen opplæring og dermed ikke kjøper inn noen kompetanse utenifra? Ja, altså deler av kompetansen kan du lære internt ved at det læres bort. Ja, det går an. Men det er fordre at du er nødt til å ha en ekstern tilbyder hvis du skal få noe særlig støtte. Altså. Fordi at vi har lagt noen krav på en tredel skal være eksternt minimum i Trøndelag. Og jeg tror det er ganske likt i andre fylkene egentlig og på ordningen nettopp fordi at vi har trua på at bedriftene de må få kunnskap utenfra. Ja. Men det kan være praktisk kunnskap. Og det må ikke være kursing. Men det varierer litt fra fylke til fylke, men jeg har inntrykk av at de fleste er veldig tydelige på at det må til noe eksternt inn i bedriftene. Her er et spørsmål som egentlig går litt til begge to. Altså, nå har vi snakket om enkeltbedrifter, og de må stå for søknaden og på en måte søke midler som passer sin bedrift. Men jeg vet jo, sånn som for din del, Stig, opp i nord, så er jo reiseliv særlig rammet. Er det åpning for at kanskje to eller tre bedrifter går sammen for å bygge kompetansen i de tre selskapene og dermed styrke seg samlet sett? Ja, det tror jeg det er mulig, og det tror jeg også jeg så i den presentasjonen som Simereta hadde, at det var muligheter for flere å søke i lag. Så det vil jeg jo tro er en effektiv bruk av de her virkemidlene, sånn at det skulle ikke være noe hinder. Ja, det er bra. Simereta, har du noe erfaring med flere bedrifter som søker om på en måte samme kompetanse? Så vi er tydelige i Trøndelag på at det skal være en bedrift som søker, så vi går bestandig inn i proff og ser på økonomien sånn at det er en bedrift som ikke går over inne, så vi gir ikke støtte til noen som er på tur som vakler, altså det gjør vi ikke. Men vi ser det at egentlig effekten er kanskje enda større hvis de går i lag om tiltak. Så ja, erfaringen er mer enn positiv med at de går i lag. Men vi er jo veldig tydelige på at bedriftene selv må kjenne at her er noe de har behov for, så de skal ikke lede seg ved at nabobedrifter er med på et kurs om bærekraft, og dermed så skal de, da er det viktig for meg også at de må kjenne på det selv. Men eksempelvis opplevelsesnæringer, reiseliv. Vi har et veldig godt eksempel fra Værnesregionen. Det var næringsforeninger sammen med videregående skole og fagskoleopplæringer med kurs med kompetanse. Tilbydere derifra, og jeg tror næringshagen i, altså Proneo, i kanskje vært med i nå. Det er 15-16 bedrifter som har sett at de har behov for flere tiltak, så det har vært flere kurspakker til dem. Alt fra digital kompetanseheving og bruk av sosiale medier. Så det er litt på det. Det er litt basic, og så går den videre. Og de har jo møtt opp og vært veldig engasjert også. Så det er veldig effektivt, kan være, at de går i lag. Ja, det er bra. Spill hverandre god. Og så har vi fått et spørsmål om at må bedriftene ha en avtale med en kurstilbyder, eller kan man bruke flere? Og til det så kan jeg si at du må overhovedet ikke ha en avtale med en kurstilbyder. Du må selvfølgelig velge den kompetansen og den leverandøren som passer din bedrift og det du ønsker best mulig. Det tror jeg er viktig. Og så er det også noen som lurer på om at humanitære organisasjoner kan søke. Det spørs egentlig, altså det skal være bedrifter som har et økonomisk formål, og
Du, det sånne ting, altså likens en del stiftelser, der kjører vi inn i arbeid, altså, altså vi undersøker hver enkelt bedrift, jo, altså, for det ikke gitt at det støttbart. Nei, sant. Og så det noen som lurer på, kan man søke flere gang? Vi hadde en veldig positiv erfaring med biomidlene i fjor, og nå har vi hatt enda et område som vi ønsker å sette fokus på. Og det var du vel så vidt litt inne på. Pace på, sier jeg bare. Fantastisk, ta kontakt og søk. Vi kjempeglad hvis driften får opp øynene og er bare i det gode modus nå, altså. Ja. Ja, det bra. Og så det noen som lurer da på om at det satt noen rammer i forhold til beløpet man kan søke, minimum, maks. Du var vel også inne på det litt? Ja, og det varierer fra fylke til fylke. Noen har satsa veldig, veldig smalt, og noen har det bredere, og det utifra antatt søkermengde og hvordan fokuset er. I Trøndelag så hadde vi nok i starten veldig fokus på de minste bedriftene. Vi så jo reiselivet holde på bekka med en gang. Så det var liksom rett og slett å nødhjelpe der, og så så vi at etter hvert vi måtte gå på de større bedriftene, og dermed så ble det behov for større støtteandeler. Sånn tror jeg det flere fylker. Ja. Nei, men det høres bra ut. Det engasjement rundt det her, det det ingen tvil om, og det mange som har lyst til at næringslivet skal lykkes. Det har ikke kommet noen flere spørsmål akkurat nå, men vi gjør jo opptak her, og den her vil være tilgjengelig sånn at dem som ønsker kan gå inn og kikke i etterkant. Så hvis det ikke var noen flere spørsmål da, så tror jeg vi takker for det store oppmøtet som har vært, og så ser vi frem imot nye krisepakker og hvordan vi kan håndtere det på en best mulig måte. Takk til Stig Merete, og takk til deg, Stig.